på meg da. Å, vær så snill. Åh. Fy faen, så fint på deg. Ha det bra! Meta! En Rema 1000? Jeg har aldri sett før. Jeg er oppe. Her nede. Jeg er oppe Kan vi sette på en ny sang for at den slutter? Regelfaen, altså. Silje. Vi er i Levanger. Verdalen. Erdalen. Stjørdal. Stjørdal. Ja. Stjørdal. Stjørdal. Trøndelag. Møre Romsdal. Jeg minner meg om å kjøre scooter. Det er koselig, det er koselig. Nei. Nei. Nei da. Nei, den er ikke fin. Det er jævlig stygg. Den er en bæsj. Ja. Den er bæsjedrømma. Er regnbueprising. Jeg synes det er artig at jeg kan styre livet ditt. Styrer livet mitt. Sykt meta. Jævlig meta.